Hei alle sammen, velkommen til en ny vlogg. Jeg er ute med min hund, Soya, som ser slik ut. Og nå skal vi ta en liten sånn hundetur som jeg pleier å gjøre hver morgen før jeg da begynner å jobbe med å lage videoer. Nå har jeg allerede redigert, lagt ut da en Pokémon-video og en Clash Royale. Sånn jeg sleit noe veldig med, på grunn av at det var noen problemer med lagging og sånt. Så jeg skal hjem senere i dag for å prøve å fikse problemet. Og jeg ble jo hentet av Helle Sangfugl, fordi jeg skal opp til Skedsmokrysset for å hente en pakke, fordi jeg har bestilt meg en sånn skulderrigg. Så det gleder jeg meg til. Så det får være med på turen, og det får være med på turen opp til å hente pakka. Og så får du se hva det er for noe jeg har bestilt, eller dere vet jo hva det er, men hvordan den ser ut i hvert fall. Ja, jeg er litt småstresset, merker jeg. Jeg er jo ikke vant til at ting ikke går som det skal. Det er veldig da sånn at hvis ting går som det skal, så er jeg ikke stresset, men med en gang jeg måtte skaffe sjåfør, for å kjøre meg dit jeg skal, fordi ellers må jeg ta buss, og det er jo mye styr, for jeg vet hvor det er, pluss at det er litt lenger unna. Og så er det at det da, som jeg sa, at det ikke video funket som det skulle, men jeg la det ut. Det ble innenfor, så lenge det er innenfor, så er det bedre å legge ut noe enn å ikke legge ut, ikke sant? Fordi jeg legger ut video to ganger i løpet av en dag, og da er det viktig å oppholde det da, ikke sånn. Og du kan bare legge ut en video. Da var turen til Soya ferdig. Nå skal det hjems og se om jeg rekker å rydde litt før jeg skal møte Helle Sangfugl. Dere burde sjekke ut Helle Sangfugl her nede i beskrivelsen her. Hun er en veldig dyktig YouTuber, synes jeg. Og jeg synes at dere linselyset skal ta og stikke innom kanalen og sjekke ut hvem denne jenta er. Og hun er også veldig flink til å synge i tillegg. Så det er bare pluss pluss. Så der jeg var litt stresset inne også, men jeg fikk i hvert fall gjort det jeg skulle gjøre. Det var å rydde litt oppvask og gi Soya litt mat og vann. Og jeg klarte tide i hvert fall. Klokken er nå, skal vi se, klokken er så mye som 11.36. Og nå fikk jeg akkurat melding av Helle at hun er 7 minutter unna. Man har kommet til bilen, eller bilen til Helle Sangfugl. Halla! Og Halla! Det er hun vi snakket om, eller det er sånn er flink til å synge, vet du. La la la! Nei, hun er flinkere enn det. Hun er mye flinkere enn det. Men uansett, vi er på vei til Skedsmokrysset. Hun reddet dagen min, og som dere vet, jeg har hatt en sinnssyk stressen dag. Men dagen er ikke over enda. Jeg skal hjem og pakke opp det. Så skal jeg rett ned til BR for å hente en kode. Så der! Da har vi kommet frem til FedEx. Ta-da! Nå tror jeg at jeg har kommet riktig også, for her står det Service Center. Så da blir det inn og hente pakka. Jeg tror ikke jeg kan love å filme her inne, men det får se om jeg har kommet ut i hvert fall. Da har jeg vært og hentet skulderrigget mitt til kamera. Slik ser det ut. Der kommer to sånne kasser. Nå har jeg også vært en tur hos BR Leker for å hente noen Pokémon-koder for å få Pokémon, sånn event, fordi Pokémon feirer jubileum. Nå tenkte jeg å dra ned i byen for å skaffe en jeg ikke har, forhåpentligvis, for de hadde bare en litt eldre versjon. Så nå har jeg skaffet en til deg, Danny. Du har sannsynligvis fått den før du ser denne videoen her. Så det blir gøy. Så nå venter jeg på T-banen ned i byen.
til Jembatorget. Jeg skal hjem, så skal jeg ta og lage en unboxing-video på det jeg har hentet på FedEx. Men nå kommer bussen, så det viktig å få med bussen. Hvis ikke så må jeg vente på neste buss, og det gir jeg ikke. Så vi ses hva for når jeg kommer ut av bussen. Jeg har kommet hjem, og jeg har hatt en veldig fin tur, og jeg må igjen si tusen takk til deg, Helle. For dere som lurer på meg her, hun er i beskrivelsen her nede, som jeg da sa også på, nesten på starten. Jeg skal ta og unboxe en skulderigg, som er fra Camtree. Så la oss ta en titt på det. Som du ser, så kommer den i en elegant boks. Det kommer to av det, fordi det er jo to deler. Så jeg er litt usikker på hva som er i denne her. Så la oss egentlig bare åpne opp, og så ser vi hva som er inne i den. Nå måtte jeg bare forandre litt på innstillingen. Som det første ser her, så er det jo masse plastikk. Dette er en liten sånn hjelper for å holde skulderliggen oppe, hvis du har behov for det. Og det er jeg veldig glad til å teipe, merker jeg. Da la oss bare rive det opp. Jeg må si at det... Åh, det lukter nytt. Det lukter nytt. Dette er et belte som du har på deg, og her så skal du sette denne stangen her. Denne stangen her skal på beltet slik. Veldig enkelt og greit. Man bare skrur den på, og da gjør det at du holder kamerigget oppe. Da. Det neste man ser oppi denne boksen her, det er noen par skruer. Den ser slik ut. Legger meg på siden her. Man har jo matteboksen, så den er en veldig viktig ting hvis det er mye sol. Denne her er laget i karbon, og det var en av grunnen til at jeg hadde lyst å ha det her. Matteboksen i seg selv er dritkult å se på, og du får jo med da det som skal sitte på siden. Så er du har en på hver side. Her har du lokket som skal sitte på toppen, sannsynligvis, som du ser her. Og... Det er vanskelig å se hva det er for noe, akkurat nå. Derfor putter jeg den bare tilbake. Det neste finner er en ekstra utstyr. Dette er ekstra styr for hvis du bruker det kamera jeg bruker nå, som er en sperrereflekskamera. Så har du en modul som gjør at du kan bruke XLR-kabel. Så det er veldig positivt. Reima som skal rundt da follow-fokusen. Og follow-fokusen ser jo... slik ut. Denne her var tung, så det her er virksomt det er kvalitet i da. Slik ser det ut. Her har man da railen, eller rail som da er for å bygge opp selve skulderigget. Man har håndtaket som ser slik ut, det er ganske svært håndtak. Den veier jo litt, så dette her kommer til å bli veldig tungt når man setter det på min, når man setter kamera på det her da. Men under her, så har vi jo et rom til. Her har vi jo enda mer kabler. Her har vi kabel. Det følger jo med. Det følger faktisk med. Gjør det det? Det så ut det var for kabel til å da... Jeg vet ikke helt hva slags kabel, men jeg ser det er noen ladekabler i hvert fall. Eller noen strømkabler. Her så har man selve plata, eller skulderigget. Her har du den som skal på skulderen. Som ser slik ut. Og her skal alt monteres på da. Under her så har du da litt sånn for ledninger og ting og tang hvis du skal feste ledninger da. Dette her er en viktig del for mitt kamera. Dette er en V-mount-plate, så det gjør at jeg kan sette batteri rett på det der. Og en kabel fra denne her, forhåpentligvis. Ja, en D-tap-kabel til kameraet som gjør at den får strøm. Ellers så har man toppdelen. Man har også det rammet rundt den. Som ser slik ut. Og ja, det er litt vanskelig å forklare hvordan det her ser ut, men la meg ta og bygge opp dette her, og så ser man hvordan resultatet blir. Så der ser skulderiggen ut. Det tok litt tid, og hittil er jeg fornøyd. Så vi er bare ute og tester en dag. Det blir spennende.
Uansett, jeg håper du likte denne lille unboxingen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er det du lurer på. Og har du ikke abonnert, så kan du gjøre det. Fordi da kan du bli en del av Linselyser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.